Plukker opp nedfallsfrukten. Castro mot Helland. Og bukker inn den. Ung gutten. De bearbeider. Og til slutt kommer muligheten. Eivind Helland er rød. Hans første eliteserie. Og det Castro selvfølgelig som serverer. Det kunne jo ikke vært noen andre. Han skal jo ha målpoeng I hver. Bidje kom på tviller. Og så Eivind Helland som knuser til midtstopperen. Plassert på høyre bekken. Trakterer den på en glimrende måte. Og nå bidrar han også med skoen.